Velkommen. Velkommen til Kai. Et vakkert og fredfullt lite sted her ute ved Trondheimsfjorden. Stedet befinner seg i Roan kommune, nærmere bestemt rett før du tar turen over fjorden over til Bransøya. Og stedet, ja, det er akkurat passe stort nok til å huse sine vel 8 innbyggere. Mer er det kanskje ikke å si om Kai, tenker du. Vel, det er der du tar så alt for feil. Her kommer nemlig 5 ting du kanskje ikke visste om Kai. Nummer 1. Kai er en konstruksjon, veihavn, der hvor båter eller lignende vannbaserte fartøy kan legge til. Det kaller vi på båtspråket for å fortøye. Nummer 2. Kai er Norges 123. mest populære navn, med 5023 menn som har navnet. Navnet er også særs populært både i Danmark, Tyskland og ikke minst på Færøyene. Nummer 3. I tillegg til å være et fredfullt lite sted ute i Trondheimsfjorden, så er også Kai et av 39 fylker i byprovinsen Chongqing i Folkerepublikken Kina. Stedet er også kjent for å ha et av verdens største kullkraftverk. Lurer på at det kanskje er rundt svingen her. Kanskje... Ja. Jeg er ikke helt sikker hvor det er, men det... Det er et sted. Nummer 4. Kai er en av Japans mest utbredte hunderaser. Det er en mellomstor spisshund og ble opprinnelig avla fram til å være en jakthund på villsvin og hjort. Hunden har altså fått nasjonalstatus og er merket som nasjonalskatt i Japan fra 1934. Tenk det! Dette stedet! Nasjonalskatt i Japan! Wow! Det er ikke verst, hæ? Nummer 5. Kai er en ligatur og fremstår som en kappa med et lite strøk under seg. Symbolet brukes for å erstatte det greske ordet for og er synonymt med det latinske symbolet å. Men i motsetning til å, så kan Kai brukes både som minuskel og majuskel. Wow! Og det var 5 ting du kanskje ikke visste om Kai. Men hei, nå vet du det. Og nå vet du kanskje at neste gang du tenker deg til Bransøya i Roan kommune, ja, da vet du hvor du skal stikke innom. Det stemmer. Kai. På gjensyn.